kamera. Hæ? Kanskje det er kamera det? Det er fisheye. Åh! Digg. Ok. Ok! Men, hallo folkens! Hei, hei, hei! Mei! Så ja! Altså, hva faen? Jeg får helt panikk. Da. Kan jeg pull this off? Nei. Wow! Er det noen som har savnet det kameraet her, eller? Jeg drev og rydda litt, sant? Og så fant jeg det kameraet oppe i en skuff som jeg ikke har sett i på ganske lenge. Og jeg bare, åh, jeg har lyst til å bare prøve å vlogge med det her igjen. Bare se hva dere syns. Jeg vlogget med det kameraet her hele tiden for flere år siden. Men så hadde jeg ikke minnekort, fordi det er en sånn, man må ha et sånt lite minnekort til det kameraet her. Så jeg har jo liksom gravd frem under senga her for å prøve å finne det jævla minnekortet, så jeg endte opp med at jeg måtte på Japanfoto og kjøpe meg et nytt, men så sånn er jeg. Jeg får plutselig lyst til å gjøre noe, da går jeg all in, og så får jeg det til. Ja! Jeg vet ikke helt hva det her er. Jeg ble bare giret på vloggen når jeg fant kamera. Jeg har ikke hatt lyst til å vlogge på ganske lenge, så det var veldig deilig å liksom bare, jeg har lyst til å vlogge! Men kamera har jo basically ingen strøm. Så det jeg tenker er at jeg har ikke spist i dag. Klokka er så mye som 2. Jeg har vært oppe i et par timer. Så det jeg tenker er at jeg bare spiser litt mat mens kameraet rydder. Spiser litt mat mens kameraet rydder. Spiser litt mat mens kameraet rydder. Og så bare snakkes vi etterpå. Jeg er gira! Åh, jeg husker alle stjale kameraene jeg hadde det på fest. Det bare, åh, det er fisheye! Åh, det er fisheye! Dette er det ingen på norsk YouTube som bruker lenger. Det kan jeg være bombesikker på. Gjerne skriv i kommentarfeltet om du vet om en YouTuber som fremdeles bruker Legra-kamera. Nå må jeg gå og bæsje og spise litt. Nå sitter jeg og sminker meg på live sammen med verdens hyggeligste søte mennesker. Hei, hei, hei! Og vi har hatt det veldig koselig her, og vi har snakket masse tull. Og jeg synes det er så hyggelig å være live på TikTok, framfor på Instagram. Mye mer engasjert! Og dere fortsetter å skrive hei. Dere er så søte. Hei, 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 hei. Da har jeg nettopp hatt en times live eller noe, mens jeg sminket meg. Jeg tenkte at det er jo veldig hyggelig. Det er lenge siden jeg hadde live. Og det er så koselig. Altså, det er bare hyggelige folk som kommer innom. Jeg synes det er så hyggelig! Jeg har litt å gjøre her. Altså, jeg dro frem alt som var under senga, fordi jeg skulle lete etter det hersens minnekortet. Og den senga her er så tung, så jeg har satt kakebokser, så nå er jo sikkert kakene oppi her helt most. Søren. Jeg har støttet russen, så jeg har kjøpt masse russekaker. Men det er helt jævlig å få opp den senga her, og jeg tenkte jo ting som var under det. Og det er jo så mye støv, og altså, nei. Senga har sunket. Åh, hvordan skal jeg få det til da? Det er så tung! Jeg er så svak at jeg blir sint på meg selv. Kom igjen. Jeg må ta vekk de her kakeboksene. Å gud, det er meg. Oi. Oi. Ja, ja, sånn går det når du er svak, bitch. Så ja. Så ja. Jeg har to videoer jeg har lyst til å lage. Den ene er at jeg leser, fordi det også fant jeg under bok. Under... Jeg klarer ikke, jeg skjønner ikke, jeg glemmer ord hele tiden. Det er så slitsomt. Men jeg fant masse gamle dagbøker. Jeg vet at jeg har laget video på det tidligere, men jeg leste jo ikke alt jeg hadde. Jeg har jo masse dagbøker. Så jeg tenkte jeg skulle lage det, pluss en løvetannbarna. Så det lyset her er så bra. En ting som jeg snakket om i liven, som jeg synes er så irriterende, det er sånn, jeg støtter veldig den, liksom, ha troen på deg selv, du skal liksom like deg selv, men jeg klarer ikke. Mennesker som lager videoer sånn. Kun for at folk skal bare, herregud, det er så sykt pen, det er så nydelig! Bare sånn, hva slags, det er ikke noe godt content i det hele tatt, å bare liksom sitte og se seg selv i speilet og sånn. Så herregud. Herregud, det gjør jeg bare. Men det ble frokost på meg, selv om jeg ikke var så fysen på mat. Så ble det 3 knekkebrød og vann, faktisk. Water bottle. Fordi jeg prøver å liksom gjøre meg klar for å begynne med Nelly Blysund igjen. Vi har enda ikke tatt den i juletreet, men det er heller ikke naboen over på andre siden, så vi har ikke dårlig samvittighet. January, February, March, May, May! Hva litt sminke gjør med, altså. Det bare sier jeg dere. Åh, digg. Ok, ok. Altså, jeg våkna i dag. Visst da. Jeg hadde ikke noe lyst til å gjøre noen ting. Og så vet jeg at sminke det liksom
Det hjelper meg veldig. Og det gjorde du da. Og bare det å ha live også, bare... Det ga meg så mye motivasjon. Det som ikke gir meg motivasjon, det er at jeg er nødt til å sette opp det jævla rigget mitt hver gang. Lys, kamera, lyd. Jeg skulle ønske jeg bare hadde et fast sted jeg kunne gå og trykke play. Men det får man ikke i livet, hva? Nå har jeg akkurat publisert et bilde på Instagram. Vil dere se? Og det er fordi jeg ønsker meg liksom en ny feed på Instagram, som er litt sånn mer sånn fargerik, og som bare gir inspirasjon. Nå tenkte jeg i hvert fall at jeg skulle sette opp til en YouTube-video, og jeg tenker at jeg skal gjøre som vanlig. Sitte på gulvet. Jeg lager så mye lyder. You chill the fuck down, woman. Jeg klarer liksom ikke å finne alt, og så setter jeg meg ned. Jeg finner litt, og så glemmer jeg det, og så må jeg reise meg opp igjen, og så må jeg... Så hadde det jo vært nice med litt drikke, kanskje. Jeg vet ikke om dette blir en bra spot engang. Men det finner vi ut da. Det er en person, gjennom så mange år, som har vært sånn, kan du vise hvordan du setter opp utstyret ditt? Og så har jeg bare valgt å unngå å vise det, fordi at det er ikke noe profesjonelt i det hele tatt. Det er bare sånn her, liksom. Sånn her, liksom. Sånn, liksom. Bare sånn der, liksom. Og så må jeg jo ha... Jeg bruker egentlig det her som mikrofonstativ, og så setter jeg bare den opp og sånn. Så dere kan se alle bulkene på mikrofonen min, så har ikke det gått så bra, fordi den har falt ofte i bakken. Men når jeg sitter på gulvet, så kan jeg ikke ha det, fordi den blir for høy, så da må jeg ha kakebokser i stedet. Vil dere ha liksom behind the scenes? Det hadde vært fett å filme en video med fisheyen her også. Get another in my brain, do-do-do. Get another in my brain. Hvorfor synger jeg det? Man får med seg den døde planten der. Du har kanskje vært noen andre sykker i fløren, men du må ta meg min ro, jeg vil innta min ro. Og det blir jo liksom kult når man klipper sånne ting sammen, men det blir jo på en måte veldig rart, sånn for dere som ser nå, som jeg finner en ny sang. Yes. So be so classic, you know, you know. Make it on TikTok, get a chance. Men hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video! Jeg må skru ned gainen litt mer. Men hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så sto jeg opp og var ikke gira i det hele tatt, og så sminka meg, og så hadde jeg live på TikTok med masse, masse søte folk! Ja. Og så tenker jeg at vi stopper den her, og så ses vi etter jeg har filmet. Sånn, da har jeg fått spilt inn, og den ble kjempemorsomt, tror jeg. Så nå tenker jeg at siden jeg fremdeles er i det, så har jeg lyst til å lage en til. Så da har jeg omrokert litt, så nå skal jeg sitte i senga. Fy faen, se så rotet det blir. Uff. Det her er liksom sånn det blir når man er litt deprimert, kan man si. Jeg har det jo mye ryddere når kjæresten min er her. Så med en gang han drar, så bare blir det sånn her med en gang. Men det, sånn er det bare. Så nå tenkte jeg at jeg skulle filme løvetannbarna. Jeg må bare være mentalt klar. Fordi det er ganske tøffe historier som jeg leser opp. Jeg har funnet mitt gamle vloggkamera, så jeg vlogger i dag. Hæ? Hva slags kamera er det? Det er fisheye. Er det god kvalitet da? Nei, Mathilde, jeg tok hun akkurat i å sovne på sofaen. Mathilde er sånn, kom hjem fra jobb mellom 4 og 5, kanskje. Og så hvis man ikke er her, eller hun sovner uansett da, så ser man henne ikke før dagen etterpå, fordi hun bare ligger og sover og sover og sover og sover. Ja, nå skal vi ta en juletre. Naboen har fremdeles juletre oppe da. Det har blitt sånn konkurranse. Tenk om de har det med oss da. Sånn, de har ikke tatt den enda, da trenger ikke vi. Åh, jeg tok det der K18 i sted, men jeg føler... Nei, i går, men jeg føler likevel at tuppene mine, de er så tørre. Skal vi kjøpe middag? Nei, jeg skal bare se om den eksporterer. Nei, jeg har faktisk møtt min likesinnede, som har et like stort sovehjerte som det jeg har. Faktisk. Jeg er så dum og tenker at jeg bare skal ta en pose fordi jeg skal spare miljøet. Varer 700 kroner oppi en pose. Varer til 700. Lyden av skoene. Da har vi fått kommet oss hjem. Mathilde har akkurat gått ut igjen, for hun skulle gå tur med en kompis. Jeg gadd ikke å være med, fordi jeg føler ikke for det. Og jeg er sulten, så jeg fikk lage meg en laks. Poteter og brokkoli. Prøver å være sunn. Har spist en liten Stratos. Det skal sies. Nam, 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 nam. Det som er så dumt med meg er at jeg elsker saus. Jeg elsker saus over alt på jord, sånn at uansett hvor sunn
sunt det her er, så er det ikke like sunt fordi jeg drøyer sånn på med saus. Ser ikke det her godt ut, så vet ikke jeg, altså. Nå sitter jeg og ser på 90 Days Fiancé. Jeg begynte jo med det sånn, det er kanskje 8 eller 9 sesonger, jeg vet hvor mange sesonger det er. Ja, det er 8 sesonger, og jeg tror jeg begynte å se på sånn sesong 6 eller noe. Så nå har jeg begynt på nytt, eller nå har jeg begynt på sesong 1, og skal se alt. I'm a fan, men jeg har sett alt annet, sånn singles og The 90 Days Before The 90 Days, og Happily Ever After, jeg har sett alt det der. I love. Men kan dere ikke si fra i kommentarfeltet om dere liker det kamera her? Om jeg skal vlogge mer med det? For jeg vil jo det. The happy days. Jeg elsker poteter. Altid elsker poteter. Sånn sett bortifra at jeg må fryktelig tisse akkurat nå. Klokka 10:30. Så har jeg veldig lyst til å spille inn en video til. Skal jeg gjøre det, eller skal jeg ikke gjøre det? Jeg har lyst til å lage en video hvor jeg gamer et eller annet. Raging games. Men først må jeg i hvert fall tisse. Det var godt å tisse. Nå vil jeg klippe håret mitt. I wanna clip my hair. Altså, håret ditt tar næring fra tuppene, og da er det viktig at tuppene ikke er døde, sånn som mine. For det greia er at jeg klippte håret litt i går, men det blir jo aldri rett. Se her. Herregud. Det er jo så mye kortere på den siden. Men det tror jeg er fordi jeg tok litt mer hår fra venstre siden når jeg gjorde det i går. Altså, hva faen? Åh, det er ikke bra det her. Åh, herregud. Men man vil jo liksom ha det litt sånn etasjevis, eller? Å, herregud, man ser det jo så godt at jeg gjør det her selv. Jeg får helt panikk, og så klarer jeg ikke å klippe med den andre hånda. Jeg tør ikke. Og så har vi liksom de små hårene inni her, som trenger litt klipp, så da bare drar jeg frem den, og så gjør jeg bare sånn. Sånn. Bare ta frem en og en tyst, og så bare gjør jeg sånn. For da tenker jeg, da vokser den så lang. Men det er jo ikke så lett, da. Husker dere når jeg hadde så sykt langt hår? Og nå så bare... It's broken! Men nå ser jo tuppene mine mye bedre ut. Og så ser jeg at frisøren gjør sånn. Med en sånn her, hva faen. Så tar jeg bare sånn, oi, der var det en slitt tupp. Og så gjør jeg bare sånn. Ja, derfor det ikke blir noe fint. Men det er så gøy å klippe. Så her er det ikke så fin tupp. Gjør bare sånn. Bak her er øynene som hvordan ting ser ut. Oi. Sånn. Det ser ut som jeg har extensions. Det ser ut som håret mitt egentlig er så langt. Could I pull this off? Nei. Her har vi noen split ends. Not anymore. Jeg har gjort det her en gang tidligere etter det. Så gikk jeg til frisøren bare en uke senere. Og hun bare, oi. Let me take over. Hvor mye skal vi ta? I don't wanna. I don't wanna do this anymore. I don't wanna be the reason why. Da har jeg akkurat spilt inn en gaming video. Det er kanskje ikke noen gaming video, men jo, det er jo gaming video. Så etter 3 innspilte videoer så ser rommet mitt sånn her ut. Og her er liksom oppsettet når jeg spilte da. Satt PC-en stod på kakebokser og sånn, og så hadde jeg kameraet oppå der. Funker fett! Så det jeg tenker å gjøre nå er vel egentlig bare å rydde litt smått, sånn at det er hyggelig for meg å våkne her i morgen. Nå har jeg 4 videoer jeg ikke har redigert, og det er veldig deilig, fordi at når jeg først liksom sminker meg, først klarer å lage videoer, så har jeg videoer jeg kan sitte og redigere, og det er veldig deilig. Det er deilig å være tilbake på YouTube, og jeg savner det sånn. Det er jo veldig meg å være YouTuber. Det er bare så jævla vanskelig når du sliter med depresjoner. Nei, det jeg tenkte jeg skulle gjøre var egentlig bare å kanskje lage meg et polarbrød eller noe. Og så fjerne sminken, se litt 90 days. Fordi jeg elsker 90 days. Så går jeg og lader den her nå. Det er flinke YouTuber. For da er den klar når jeg plutselig får motivasjonen igjen. Åh, når jeg går i senga så må jeg ta meg sokkene. Ekkelt å sitte i seng med sokker. Hva skjer med TV da? Er det noe liksom The Grudge stikker opp eller noe? 90 days, fiancé. 90 days to wed. Jeg har begynt på ny sesong. Jeg har spist et polarbrød, men så ble jeg mer sulten. Så jeg hentet meg en pølse, og et shotteglass med ketchup. Og en yoghurt. Klokka er 02:35. Og jeg har satt på 90 Days Fiancé. Så nå skal jeg
åpne vinduet, og så skal jeg sette på regnlider. Så skal jeg ta p-piller mer. Jeg har jo vurdert ganske lenge å slutte med p-piller. Jeg spurte dere jo på Instagram sånn, nei, jeg vurderer å slutte med p-piller. Til dere som har sluttet med p-piller, hvordan har dere merket liksom forskjell på humør? Det er flere som sa at de ble en helt annen person etter de sluttet på det. Men jeg må jo gå på noe prevensjon. When I have a boyfriend, I don't want babies. Jeg har jo en venninne som er jordmor. Hun har jo vært med på kanalen litt, og hun anbefaler jo spiral. Så jeg vurderer kobberspiral, fordi det er hormonfritt, om jeg forstod det riktig. Så det er på en måte det sunneste for kroppen. Det som er dumt med kobberspiral er at det gir deg kraftigere mensensmerter og mer blødning, eller noe sånt. Har du lyst til å høre den nye regnlyden jeg har lastet ned? For faen, så nerd! Åh, jeg er så trøtt. Ok, dere. Men gjerne gi meg litt tilbakemeldinger, da. Hva synes dere om vloggen? Vil jeg skal vlogge mer med det kamera her? Jeg får hvertfall mer inspirasjon av å vlogge med dette kamera. Det er veldig nostalgisk. Så jeg håper at dere synes det er gøy. Jeg vet jo at jeg har brukt det kamera her når jeg har ommøblert rommet og sånt, for det har jeg gjort et par ganger. Men jeg har liksom ikke vlogget en hel vlogge med det kameraet her på flere år. Nå har jeg i hvert fall SD-kort som passer i det kameraet her, så for meg er det bare å dra opp kameraet når som helst, egentlig. Jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husker jeg den dommer opp. Snakkes vi i neste video. Good night! Skal jeg gjøre noe forresten, som man kan gjøre med dette kameraet? Ja. Er ikke det hyggelig? Godnatt!